I mange år har vi hørt at kvaliteten i den norske helse- og omsorgssektoren er for dårlig. Helsedirektoratet har laget en forskrift for å bedre kvaliteten i sektoren. Håkon Schou, du er ukentlig leder i Kraby Consulting. Og hvilke råd vil du gi til dem som nå sitter og skal bedre kvaliteten i hele helse- og omsorgs-Norge? Ja, da tror jeg først det er i hvert fall å ta forskriften i bruk. Og ting går litt dårlig, og så har vi laget en plan for at det går bedre. Da er det kanskje vi skal bruke den planen da. Det blir litt sånn som hvis du har gjester på kveldsmat, og så sitter du og tenker, åh, hadde det gått med tynn sive ost oppå brødskiva, og så ligger det en ostehøvel der, men da, nei, jeg skal ikke bruke den, da bruker du kniv og gaffel litt. Da. Det er veldig dumt. Ja, noe så dumt. Og det er litt sånn som hvis det regner ut, og du har med paraply, så har du det i handen da, uten å slå det opp. Det er litt sånn dumt. Dette er jo veldig gode eksempler, men hvordan ville du konkret gå til verk for å bruke denne forskriften? Det jeg tror er lurt er at du lager sånne opplæringsopplegg eller kursopplegg for liksom å ta det i bruk. Da kanskje innlandet kan bli bedre i Norge på dette heidelverstats. Men litt sånn som Bergen på det med paraply, vet du. De setter seg som mål. Vi skal bli best på bruk av paraply. Og det var det. Ja, det må jo sies å være en suksesshistorie. Ja. Det som jeg har jo lest forskriften veldig nøye, både fremleggs og baklengs, og det er noen sånne ord som brukes mye der. På engelsk brukes da Plan, Do, Study, Act, PDSA. Synes jeg er en litt dårlig sånn løsningsord. Jeg er mye mer glad i gode løsningsord, og enda verre er jo nesten når den tar det på norsk. Planlegge, gjennomføre, evaluere og korrigere. Løsningsordet blir det. Og så det høres ut som en saus som har satt fast noe i hæsen, liksom. Yeah. Det synes jeg er veldig dårlig. Så mitt forslag da, er at du bytter ut noen av ordene med ord som betyr det samme. For det er jo fint, sånn mening, liksom. Men for eksempel, gjennomføre er jo samme som avvikle. Evaluere er samme som vurdere. Korrigere er samme som endre. Og da får du pave. Ja, det er jo lettere å huske. En kjempelett å huske. Alle husker paven, liksom. Jeg husker ikke hva det heter, men i hvert fall pave. Et annet forslag er planlegge, iverksette, kritisere og korrigere. Da blir det... ja, det skal jeg endre litt på den korrigere. Jeg mente egentlig endre. Så jeg endrer korrigere til endre. Da blir det pike. Tusen takk skal du ha, Håkon Schou. Har du noe mer du vil legge til? Jeg har lyst til å helse til alle i helsesektoren. Og så har jeg lyst til å si at det er kjempebra at det blir sånn opplæringsopplegg nå for ledere i kommune og sykehus. Så det heier veldig på forskrift, heier på opplæring, heier på statsforvaltning, heier på Norge og helse og omsorg. Og heia, heia! Ja, men da, Målfrid, da er vi oss i gang. Nå er vi oss på lufta. Og velkommen til dere som har benket dere foran skjermen og skal følge denne sendingen, der vi skal presentere det opplæringsprogrammet som vi har sett sammen om praktisk bruk til forskrift om kvalitetsforbedring i helse- og omsorgssektoren. Og nå har dere jo allerede fått en liten smakebit fra Håkon Schou. I og med at dette er en livesending og det blir tatt opptak, så er det viktig at dere muter mikrofonene og sletter kameraene. Det er ikke åpning for å stille spørsmål underveis direkte, men dere kan skrive i chatten. Og da sitter kollegaer til oss og følger med der og gir svar underveis eller etterkant. Og så er det slik at vi skal jo drive på i nesten 3 kvarter, så jeg håper at du kan få en del svar på spørsmålene dere underveis, så vent litt med å begynne å stille spørsmål. Og så håper vi jo det da, Målfrid, at det dere får høre i dag gjør at dere vil melde dere på det kurset som vi har, og at du skal følge ulike moduler utover høsten og våren. Ja, og vi, det er representanter fra Statsforvalteren og Utviklingssenter for sykehjem og hjemmetjenester i Innlandet. Programledere for denne sendingen, det er Elin, og så er det meg selv som er Målfrid. Sammen med oss i arbeidsgruppa så har vi fra Utviklingssenteret i Oppland, eller Gamle Oppland hvis man vil si det, Åste Renholen og meg. Fra Statsforvalteren Innlandet så har vi Anja Kolbo Mo, Gro Oppsal Fallingen, Ellen Børkol Klidonas, Kari Elise Krohn og Elin Amru. Og fra Utviklingssenteret på Hedmark-sida, eller på Østsida, er det Hege Fosseng Johansen og Irene Røn.
Dere vil møte alle oss i arbeidsgruppa i tur og orden gjennom opplæringsprogrammet. I dag så skal vi introdusere det modulbaserte opplæringsprogrammet som vi har bygd opp rundt forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring i helse- og omsorgstjenester. Vi har lagt et program som er praksisrettet og som skal være et verktøy for dere ledere i arbeidshverdagen deres. Bakgrunnen og formålet med opplæringsprogrammet er først og fremst å sette fokus på den struktureringen som man ser er viktig for pasientsikkerhet og kvalitet i helse- og omsorgstjenester, og se det opp mot ledelse og lederens oppgaver. Internkontroll i helse- og omsorgstjenester det er ikke noe nytt. Det har vært fra 80-tallet. Denne forskriften kom i 2017, og er altså ikke ny den heller. Men i det arbeidet som oss gjør, både fra utviklingssenteret og fra statsforvalteren, når vi har kontakt med tjenestene der ute, er at vi ser at praksis i mange tilfeller ikke svarer helt med det helsemyndighetene har ment med gjennom forskrift og lovverk. I tillegg så har helsetilsynet gitt oss statsforvalterne flere måter å følge opp tilsyn og klagesaksbehandling på. Det er en metode som vi kan nå ta i bruk, der vi overleter og døkker virksomheter og granske en hendelse og skriver en rapport til oss tilbake. Og dette her går akkurat på styring og ledelse og det som forskriften sier. Foruten oss som jobber ved utviklingssenteret og hos statsforvalteren, så har vi dette opplæringsprogrammet fått med oss helsedirektoratet, Regionalt senter for digital opplæring og kompetanseutvikling, REGDIG, i Helse Sør-Øst, og Kompetansebroen, Karriere Innlandet, og vi har med oss ulike fagfolk med spesialkompetanse på dette området. I samarbeid med disse samarbeidspartnere vil vi utarbeide fortløpende nå framover de ulike modulene. Men vi vil også gjerne ha innspill fra dere, så hvis dere har noen spesielle temaer dere ønsker at vi skal belyse i dette opplæringsprogrammet, så ta gjerne kontakt med oss. For å si noe om viktigheten av å jobbe i samsvar med forskriften, har vi nå med oss digitalt fra Oslo, Morten Slettmyr, jurist fra Avdeling for kvalitetsforbedring og pasientsikkerhet i Helsedirektoratet. Han kommer på live fra Oslo og vil da presentere videre for oss. Vær så god til deg. Tusen takk skal du ha. Jep, tusen takk og god formiddag alle sammen. Utrolig hyggelig å bli invitert til å snakke om denne viktige forskriften. Og fantastisk godt arbeid, fantastisk godt initiativ til sånne opplæringsprogram. Veldig altså tusen takk til alle deltakerne. Ja, jeg jobber i avdeling for kvalitetsforbedring og pasientsikkerhet. Har bakgrunn som jurist og leder. Og vi forvalter, helsedirektoratet forvalter selve forskriften. I samarbeid med statsforvalterne. Statsforvalter promoterer forskriften og driver med den type ting som for eksempel den type opplæringsprogram. Helsetilsynet fører tilsyn, og da i hvert fall på overordnet nivå, og så er det statsforvalteren som igjen fører tilsyn med dette regelverket og denne forskriften. I løpet av denne høsten så kommer også helsedirektoratet til å gå i gang med å revidere veilederen til forskriften. Så hvis dere i løpet av denne dagen eller de modulene som kommer har noen ideer om hva dere trenger ekstra veiledning om, så gi tilbakemelding til helsedirektoratet eller til de som arrangerer dette kurset. Så er vi sikre på at helsedirektoratet får det med seg, og så blir den nye veilederen til forskriften enda bedre enn den gamle. Jeg skal si litt om selve forskriften, og denne forskriften den handler først og fremst om ledelse. I Norge så har vi et virksomhetsansvar i helse- og omsorgstjenestene. Det betyr at virksomheten skal legge til rette for at det er mulig for de som jobber der å gjøre de rette tingene.
og tilby nødvendige tjenester og gjøre det som faglig fornuftig og forsvarlig overfor pasienter og brukere. Vi vet også at ledelse det viktigste for å hindre pasient- og brukerskader, og det aller viktigste for å sikre at folk tilbys nødvendige helse- og omsorgstjenester. Og siden det handler om ledelse, så handler det jo også om organisasjonsutvikling. Det handler om arbeidsmiljø, det handler om kultur, psykologisk trygghet, HR, organisering, det å planlegge godt, det å lære av feil og gode erfaringer, det å ikke gå i samme fella to ganger, det å prøve å få bort tilfeldigheter. Det handler om en masse aktiviteter, masse greier som man kan gjøre for at du som leder vet at det går bra. At dere gjør de rette tingene, at medarbeiderne får gjort de rette tingene. Ikke sant? At det går bra med pasienter og brukere, at det trygt å være medarbeider og trygt å være pasient, bruker og pårørende. Så er det litt med, ja, greit nok at jeg snakker om at dette her handler om ledelse, og det handler om organisering, men hvem er det som egentlig er ansvarlig? Hvem er det som er ansvarlig for å lage denne type styringssystemer, eller intern kontroll, eller opplegg, eller organisering, som gjør at vi er sånn rimelig sikre på at dette går bra? Jo, det er øverste leder for virksomheten. Det kommer dere helt sikkert til å høre mye mer om i løpet av dette opplæringsprogrammet, hvem det er, men det kan jo røpe det allerede. Øverste leder for en virksomhet her, det er øverste leder i kommunen, for eksempel, og dermed så blir jo det fort kommunedirektøren. Og i et RHF så er det administrerende direktør for RHF, og i et helseforetak er det administrerende direktør for helseforetaket. Så det er altså kommunedirektøren i en kommune som er ansvarlig for å legge til rette for at det er mulig å utøve godt lederskap, som igjen gjør at det er mulig å få medarbeiderne å gjøre en god jobb og få pasienter i brukere på det. Ledelse er viktig. Sats på ledelse. Men det holder ikke bare med ledere. Vi må jo ha noen folk. Og forskriften den handler også om medarbeidere. Den handler om fast ansatte, og den handler om midlertidige ansatte, vikar, innleide og hva det nå er. Den handler om faglærte, og den handler om ufaglærte. Lederne, virksomhetene, plikter å bruke medarbeidernes samlet kunnskap og erfaring. Ja, det er jo medarbeiderne som har kunnskap og fagkunnskapen. Lederne leder og fordeler oppgaver, organiserer og ordner er ansvarlige, men det er medarbeiderne som har fagkunnskapen. Det er de som skal gjøre det, det er de som skal utføre tingene. Og ting må jo være faglig forsvarlig, og det er det medarbeiderne som vet best. Kjenner hva som funker, ikke funker i praksis. Henger det vi driver med på greip, sånn faglig sett? Er dette riktig måte å bruke penger på? Er dette lovlig? Dekker vi innbyggernes behov? Eller drifter vi bare en tjeneste? Det er også medarbeiderne som må være med på å utforme fremtidens tjenester. Ikke sant? For da er vi kanskje nødt til å dekke behov på en litt annen måte. Uten trygge og uthvilte medarbeidere, så får vi utrygge pasienter og brukere. Yes, greit nok at vi har nå både ledere og medarbeidere, men vi må jo ha flere folk. Det blir ikke noen helse- og omsorgstjenester uten hovedpersonene, og hovedpersonene er jo pasienter, brukere og pårørende. Og der sier også forskriften at vi skal jo ikke bare, det er ikke bare lederne som ansvar, vi skal ikke bare høre på medarbeiderne og la de medvirke og være med på å utforme tjenester som gjør at dette her blir faglig, fornuftig og henger på greip. Men pasienter, brukere og pårørende er jo også utrolig gode informanter. Ja, det er jo så nyttig, de har jo så mye informasjon om hva som kan gå galt, eller hva som er riktig, eller om ting funker. Det er jo deres behov som skal vekkes. Og målet er jo at de
skal mestre hverdagen, ikke sant? En pasient skal mestre livet, en bruker skal mestre livet. Pårørende skal kunne være pårørende til pasienter og brukere som mottar tjenester, og allikevel kunne mestre sitt liv med å jobbe eller hva det er man skal gjøre. Og da er jo pasienter, brukere og pårørende viktige informanter, ikke sant? For ledere og medarbeidere når det gjelder å prøve å finne ut, altså virke tjenestetilbudet, sånn som vi hadde tenkt. Klarer vi å dekke folks behov? Er det tilgjengelig for folk? Gjør det at de som oppholder seg i den kommunen her mestrer hverdagen? Yes, så kommer vi ikke unna dette her da. Dette er jo en plikt, ikke sant? Ting er jo fastsatt i lov og forskrift. Og man kommer ikke unna det, rett og slett. Man har ikke noen valg. Man er nødt til å gjøre på den måten som er beskrevet i forskriften. Og for å liksom vise det liksom tydelig, så har jeg tatt med meg en lov da. Og en lov som det er så å si likelydende bestemmelser i spesialisthelsetjenesteloven og viser i helse- og omsorgstjenesteloven. Og da 3.1, og det er på en måte grunnloven til helse- og omsorgstjenestene i kommunene. Og skal vi se, jeg drar opp den første, skal vi se om jeg klarer å få den til å... Der har vi den. Dra opp den første setningen bare, for det er en god start i hvert fall, så den sier et eller annet om noe ansvar og hva som er oppgavene. Består det, kommunen skal sørge for at personer som oppholder seg i kommunen tilbys nødvendige helse- og omsorgstjenester. Enkelt og greit. Ganske omfattende. Vi kan bare titte litt på det aller første ordet, kommunen. Ikke sant? Og det er et ganske viktig stikkord her. Det er ikke helse- og omsorgstjenestene som har ansvar for at kommunen tilbyr nødvendige helse- og omsorgstjenester. Det er kommunen. Altså det er hele kommunen med kommunedirektøren i spissen. Og siden det står kommunen, og det står ikke så mye om hvordan her, så har kommunen kjempestor frihet. Det eneste som er helt sikkert, det er at dette må være ganske, altså dette, her må man ha litt peil, man må ha gjort seg opp en mening. Dette må være godt planlagt. Og for pasienter og brukere og lovgiver for så vidt, og helsedirektoratet og andre, så er det ikke så veldig nøye hvordan man gjør, eller hvem som gjør det, bare det blir gjort. Det skal bli gjort på en faglig fornuftig måte. Det er det den bestemmelsen her sier. Og så inneholder den et skal, så kommunen skal sørge for at folk tilbys nødvendige tjenester. Så der har man ikke noen plikt, og da har man kommunen, ikke bare prøve, men de skal organisere seg på en eller annen måte som gjør at de får til å tilby folk nødvendige tjenester. Hva som ligger i nødvendig, det er jo det gjøres en individuell helse- og omsorgsfaglig vurdering av folks hjelpebehov. Og har du da, etter en sånn faglig vurdering, et hjelpebehov, så tilbys du tjenester. De tjenestene skal være ganske sånn greie, sånn at pasienten eller brukeren mestrer livet, og at det ikke går utover pårørende heller, at de også skal mestre livet. Så det er det som er greia her. Og så skal folk ha hjelp i tide og i tilstrekkelig omfang, og så skal det være faglig virksomme tjenester. Så det er jo greit nok, altså. Fint utgangspunkt. Men får jeg få med at det er kommunen som ansvarer for å tilby nødvendige tjenester, ikke helse- og omsorg. Helse- og omsorg har fagkunnskapen, som må selvfølgelig bidra. Så bare drar jeg opp den neste bestemmelsen. Å, det er ikke dette her, det kommer den tredje. Det er liksom tredje setningen som er det aller viktigste for oss nå. Men jeg tar med den også. Det står det om at kommunens ansvar omfatter alle pasienter og brukergrupper. Altså det er et diskrimineringsforbud. Ikke sant? Da skal ikke noen si hvilken alder du er, hvilken brukergruppe vi har puttet deg i, eller hvilken diagnose du har. Det er hjelpebehovet ditt som styrer. Ikke sant? Det er ikke hvem du er som har noe å si for hva slags tjenester du skal motta, men det er på en måte mestringspotensialet. Da, det er kommunens ansvar, og så må man strømme til med nødvendig kompetanse og kunnskap på en eller annen måte, og dette må gjøres på en sånn rimelig planlagt måte. Og her, det er her den siste leddet kommer inn da. Og her står det at kommunens ansvar etter første ledd, altså det å tilby folka som oppholder seg der, nødvendig tjeneste i tide og tilstrekkelig omfang, og på en faglig god måte da. Det innebærer en plikt til å planlegge, gjennomføre, evaluere og korrigere virksomheten.
virksomheten, det betyr kommunen her. Altså. Ikke det som vi som jobber i kommunen, jeg jobber i masse kommune, da kaller vi virksomheten noe annet, men i forskriften og i loven så mener vi kommunen, eller sykehuset, eller fastlegevirksomheten, eller hva det er for. Ikke sant? Så her står det at kommunens ansvar, altså å tilby nødvendige tjenester, det betyr en plikt til å planlegge, gjennomføre, evaluere og korrigere virksomheten, slik at tjenestens omfang og innhold i samsvar med krav fastsatt i lov eller forskrift. Ikke sant? Så her det en ordre fra lovgiver, fra Stortinget, til kommunen om å drive og planlegge godt, og så kontrollere seg selv. Følge med på at dette lovlig. Og loven sier at det skal være faglig forsvarlig, så dermed må man jo følge med på at ting henger faglig på greip. Og dette endrer seg jo hver dag også, så det betyr at man må følge med hver dag og kontrollere seg selv. Og så står det at kongen kan i forskrift gi nærmere bestemmelser, og det har kongen gjort i denne forskriften om ledelse og kvalitetsforbedring. Så her har vi i hvert fall den. Det som også er litt interessant med dette tredje avsnittet her, da, det er jo at det er jo en lovfesting av liksom deming-sirkel eller forbedringssirkel, eller kall det hva du vil, PDSA-modellen, pavemodellen, pikemodellen, hva det er. Ja, det er lovfesting av den. På organisasjonsnivå. Også litt om kvalitetsforbedring og pasienter bruker sikkerhet. Her står det også i helse- og omsorgstjenesteloven. Enhver som yter helse- og omsorgstjeneste etter loven skal sørge for at virksomheten arbeider systematisk for kvalitetsforbedring og pasienter bruker sikkerhet. Så her kommer begrepet systematisk opp. Og så har man slengt på departementet kan gi forskrift. Forrige gang var det for kongen, nå er det departementet. Og departementet har gitt forskrift, det er den samme forskriften om ledelse og kvalitetsforbedring, som sier noe om hvordan man skal jobbe litt mer konkret med dette her. Men også her så er det en lovpålagt plikt til en virksomhet, altså en kommune, om for eksempel, eller et sykehus, eller hva det nå er, om å jobbe systematisk med kvalitetsforbedring og pasientbrukersikkerhet. På akkurat samme måte, i tråd med forskning. Så her har man ikke noe valg. Dette er lovpålagte oppgaver som man ikke kan nedprioritere. Det som er interessant med forskriften og disse reglene her, det er at de tvinger og de krever at man gjør prioriteringer, at man behandler de rette folka, at man gir de rette tilbudene, at man bruker interne ressurser på en fornuftig måte, at man ikke sløser med ressurser og personelle kompetanser, men at man jobber alt man kan for å treffe godt, og at man rett og slett følger med og altså evaluerer, som du sa i forskriften, og retter opp hvis man ikke traff helt. Eller at man justerer, man endrer hele tiden, i tråd med de erfaringer man gjør seg. Det handler ikke om formalisme. Det er også viktig for oss å si noe om. Altså, det handler ikke om å bare lage prosedyrer eller dokumentere hva man gjør i tilfelle statsforvalteren titter en i kortet, eller å kjøpe inn kvalitetssystemer eller avvikssystemer. Det handler om realisme. Det handler om virkeligheten, det handler om fag, det handler om hva som virker, hva som er nyttig, hva som dekker behov. Hva som skaper en helsefremmende arbeidsplass. Hva som gjør at de som oppholder seg i kommunen mestrer livet. Det handler om bevissthet, oversikt og endringsevne om å dra lasset sammen. Det handler om god organisering, god ledelse, god oversikt. Og da må man gjerne selvfølgelig lage prosedyrer på de områdene hvor det er nyttig. Ikke sant? Hvis det er det som skal til at medarbeiderne gjør det som vi skulle ønske at de gjorde, fordi det er det beste for pasientene. Og da er det ikke så dumt å dokumentere ting heller nødvendigvis, hvis det er veldig nyttig for kollegene, og dermed også for pasienter og brukerne. Men da er det ikke om bare å gjøre det fra ryggen fri, da er det fordi at det blir bedre når vi gjør det enn når vi ikke gjør det. Så jeg bare lyst til å avslutte litt med her med å minne om
pasientsikkerhetskonferansen 23. november, hvor det som arrangeres av helsedirektoratet sammen med I Trygge Hender samarbeidet, hvor alle tjenestene en del av det. Statsvalteren med, og utviklingssenteren en del av det, og RHF-er og sykehus og det som altså, en del av det. Veldig, veldig hyggelig og fin konferanse på Gardermoen. Man kan også delta digitalt. Og hvor programmet på dag 1 handler om hvordan løfte pasienter brukerskjermen for å skape en sikker og trygg helse- og omsorgstjeneste. Altså det som forskriften krever, ikke sant? Bruke pasienter, brukere og pårørende som informanter for å justere organiseringen slik at vi treffer enda bedre. Dag nummer 2, det handler om og legge til rette for at alle I helse- og omsorgstjenesten kan jobbe pasientbrukersikkerhet, altså rett og slett organisere seg, legge til rette for at medarbeiderne har gjort de rette tingene. Så jeg har lyst til å ønske dere lykke til med resten av denne kickoffen. Og så kommer jeg sikkert å dukke opp på senere sånne moduler og sånn der. Altså. Så jeg håper, jeg har ikke lyst til at dere skal bli kvitt med sånn med en gang, men I hvert fall nok en gang lyst til å takke til alle som deltar, og til statsforvalteren og utviklingssenteren I Innlandet for å arrangere det opplæringsprogrammet her. Veldig viktig, veldig nyttig. Helsedirektoratet heier jo på dere, støtter dette her 100%. Utrolig god måte å oppfylle oppdragene da, som vi prøver å gi statsforvalteren. Og veldig, veldig smart å hjelpe tjenestene og rett og slett være med på å hjelpe tjenestene og få ta det ansvaret de har. Det det viktigste av. Så yes, tusen takk for meg akkurat nå, og så lykke til med resten av dagen. Tusen takk for en nyttig og informativ gjennomgang fra deg, Morten. Det tydelig at du har lang og bred erfaring innen dette her feltet. Vi har jo googlet deg litt og sett at du har jobbet både I helsetilsynet og I statsforvalterembet og helsedirektorat og I kommuner. Og ikke minst dette her med at du understreker at det ikke frivillig om man skal følge forskriften litt. Som leder så dette en del til samfunnsoppdraget. Og dere som nå hører på oss I dag, jeg anbefaler dere uansett om dere kommer til å melde dere på og følge modulene våre litt og ta I bruk veilederen til forskriften som helsedirektoratet har liggende på hjemmesiden sin. Det en veileder som godt beskrivet I alle fasene og paragrafene. På skjermen nå så ser dere oversikt over alle modulene I opplæringsprogrammet vårt. Det ingen kursavgift for å delta. Og som vi hørte nå, så det øverste ansvarlige I en kommunal sykehus som liksom har øverste ledelse som ansvarlig. Og det vi tenker med å rette oss mot dere som nå jobber nærmest pasienten, at vi har fått kunnskap om forskriften og de krav og forventninger som ligger der, så kan dere være med å etterspørre oppover I systemet. På webinar I modul 2, så vil dere bli delt opp I grupper. Derfor så det fint om dere som påmeldt fra en kommune eller en enhet eller en virksomhet kunne sitte samlet, for det blir stort og vanskelig å få delt inn I Teams. For det foreleseren som har de webinarene ønsker gjerne å ha litt refleksjon og gruppearbeid underveis. Vi anbefaler også at dere følger alle modulene for å få størst mulig utbytte til det. For det en rød tråd gjennom hele programmet, men det ikke noe absolutt krav, og hver modul står seg selv. Du påmeldt, så vil du få, og ikke kan følge et webinar, så kan du sende oss en melding, og da får du linken tilsendt, og kan se webinar I etterkant. Det en estimert tidsbruk på alle modulene som vi skal se etterpå. Men siden det en forventning til at alle jobber med egne problemstillinger underveis, altså dette her jo hverdagen til en leder som vi kommer til å berøre gjennom dette programmet. Det ting som dere allerede gjør eller skulle ha gjort, som dere nå får nytte og
mulighet til å gjennomføre med veiledning og får mer kunnskap om. Men Målfrid, i og med at denne forskriften har eksistert så lenge, da, hva er det med dette her opplæringsprogrammet vårt som gjør at vi tror at de skal bruke tid på det? Altså vi vil at de skal bruke tid på? Ja, si det. Som Elin sa, så ikke forskriften ny. Men gjennom de ulike modulene så ønsker vi å vise hvordan forskriften kan nyttiggjøres og være nyttig for deg som ledere i den praktiske arbeidshverdagen, både i kommune og sykehus. Vi håper og vi tror at dette opplæringsprogrammet skal hjelpe deg som ledere til aktivt å ta i bruk forskriften og veilederen for systematisk styring og ledelse. Og vi tror at dette opplæringsprogrammet kan bidra til å forenkle det arbeidet med prioriteringer og kontinuerlig forbedringsarbeid som dere skal gjøre nå framover. Og som dere allerede har gjort for så vidt, men at dere bruker nå forskriften mer aktivt. Vi skal nå gå gjennom hver og en av modulene slik at dere får et innblikk i hva dette programmet inneholder. Innledningsvis så vil opplæringsprogrammet bestå av, som Elin allerede har sagt, webinarer som viser hvordan forskriften kan benyttes i praksis for å systematisere arbeidet med å løse noen av disse problemstillingene. Nå skal dere øyeblikkelig få en smakebit på webinaret som skal sendes den 11. september klokka 11:30. Og det omhandler forskriftens ulike paragrafer knyttet opp mot praktiske eksempler fra en leders hverdag. Forelesningen her ved Kari Elise Krohn, som jurist hos statsforvalteren. Den samme dagen, altså den 11. september, så vil de i tillegg til denne forelesningen, som da vil være noe lengre, bli gjester i studio. Det vil da være Morten Slettmyr, som dere allerede har hørt, fra Helsedirektoratet. Så vil det være Elisabeth Arntzen, som da dere vil få presentert litt senere i dette innslaget her. Og så vil Toril Naustdal, kommunalsjef i Nordre Land, være med. Disse vil delta i en uformell sofaprat, der de vil reflektere over utfordringer og problemstillinger relatert til praktisk anvendelse av forskriften. Så da skal dere få en liten smakebit. Her er det en oversikt over hvordan forskriften er bygd opp. Det er særlig fire paragrafer som er viktige i den forskriften her. Det er paragraf 6, som handler om plikten til å planlegge. Og så er det paragraf 7, som handler om plikten til å gjennomføre. Paragraf 8, plikten til å evaluere. Og paragraf 9, plikten til å korrigere. Og forskriften sine krav her, det er minimumskrav som er felles for alle styringssystem. Så utover minimumskravet så er det opp til øverste leder å avgjøre hvordan styringssystemet skal etableres, hvordan tjenestene skal leveres og hvordan det skal dokumenteres. Og sirkelforma i Deming sirkel den illustrerer akkurat det at forbedringsarbeid det er en kontinuerlig prosess. Og der fokuset må opprettholdes og nye endringer kan være nødvendige for å opprettholde resultatet. Så kvalitetsforbedring det innebærer å få dokumentert at den har faktisk et problem, eller her er det rom for forbedring, og finne årsaken til det, og teste ut løsninger i en liten skala, og så implementere tiltak som har vist seg å være effektive. Så kvalitetsforbedring handler jo som nevnt alt fra å justere de helt små tingene i hverdagen til de mer nytenkende, større ideene og arbeidet. Det var modul 1. I modul 2, det er noe som kaller verktøykasse, den inneholder flere elementer. Der har vi fått Elisabeth Arntzen med oss. Hun er utdannet lege med mer enn 35 års erfaring fra ulike deler av helsesektoren. Hun har jobbet i Helse Sør-Øst, hun har jobbet i helsetilsynet, og i tillegg så har hun studert filosofi. Hun er lærebokforfatter og foreleser, så hun underviser i dette her med kvalitetsforbedring i helse- og omsorgstjenesten, blant annet ved Universitetet i Bergen, og holder foredrag rundt omkring. Webinaret den 28.9. fra 12 til 15, der vil Elisabeth snakke om dette her med samfunnsoppdraget til en leder. Dette med betydningen til gode mellommenneskelige relasjoner, arbeidsglede, god struktur i arbeidet, slik som strukturen ligger til rette for hvis den følger
forskriften for ledelse og kvalitetsforbedring. Hun er genuint interessert i dette her, og hun skal hjelpe oss å sette bestemmelsene i forskriften inn i en helhet og i den enkelte av oss sine daglige arbeidsoppgaver. Hun vil legge opp til at det skal være litt diskusjon og oppsummering, og derfor så sa jeg da at hvis dere sitter flere sammen, så blir det enklere, for vi skal dele inn i grupper. Hun har kalt forelesningen sin for ledelse og kvalitetsforbedring, arbeidsglede og orden i eget hus. Vi vil møte Elisabeth att i de flere webinarer som holder vi etter verktøykasse, del 1, 2 og 3 og så videre. Fordi hun har mye hun har på hjertet og mye hun vil ha sagt, og hun vil berøre flere temaer i ett og samme webinar. Så vi kommer tilbake til tema og navn på forelesningen senere. Men verktøy og hjelpemidler som en leder trenger i hverdagen, det er jo dette her med risikovurdering, hvordan kan lage barrierer for å forebygge svikt, avvikshåndtering for å få læring i en organisasjon, kompetanseplanlegging for å sørge for at den har den kompetanse den trenger for å utøve de oppgavene som den er satt til å utøve, og hvordan den skal følge med på at praksis er i samsvar med lov og forskrift. Siste webinaret som vi har sett opp 21. mars, der vil vi ha en liten oppsummering til ting som har kommet underveis, og ting som vi kanskje ser og fått tilbakemeldinger på, ikke berørt så godt som vi ville. Og under de her webinarene i Elisabeth Arntzen, så vil det bli lagt ut en menti. Vi vil sette opp noen tema som dere kan da stemme over hva dere vil ha fokus på neste gang. For Elisabeth er opptatt av at det skal være relevant og matnyttig for dere som er med på programmet. Så hun vil at det liksom skal være en dialog om hva som tema skal være da. Så er vi kommet til februar. Da er det satt av tider til regionvise møteplasser på ulike steder i Innlandet. Og vi vil ha da møteplasser fra klokka 10 til 15, og dere ser alle datoer og plasser vi har satt opp her. Vi oppfordrer dere i utgangspunktet til å delta i egen region, men hvis det er sånn at datoen ikke passer, så er det mulig å delta et annet sted. Her vil dere få mulighet til å jobbe med egendefinerte problemstillinger og bygge nettverk med andre for kunnskaps- og erfaringsdeling. Vi i arbeidsgruppa vil planlegge og koordinere alle disse samlingene, og samtidig legge til rette for prosessveiledning som dere kan også få på disse samlingene og i etterkant. Der det er flere fra samme kommune enhet, så er det en fordel å ha en overordnet målsetting eller en felles problemstilling for dette arbeidet. Men samtidig så er det da viktig at hver enkelt enhet og avdeling prioriterer egne problemstillinger i tråd med den hovedmålsettingen som er satt for kommunen eller enheten. Modul 5, det er et e-læringskurs. Når vi begynte å jobbe med dette her opplæringsprogrammet, så var det noe av det første vi tenkte på, det er at vi må lage et e-læringskurs. Men det var ingen av oss som hadde kompetanse til å sette opp et e-læringskurs, så med våre kontaktnettflater og litt like spørring her og der, så har vi kommet i kontakt med REGDIG, altså Regionalt senter for digital læring og kompetanseutvikling i Helse Sør-Øst. De er da programutviklere for det her, og Kompetansebroen, de skal legge ut e-læringskurset på læringsportalen sin, og mange av dere som er i kommuner og sykehus kjenner jo Kompetansebroen fra før, så det kan en da ut på vårparten gå inn og ta et interaktivt e-læringskurs. Det er oss i arbeidsgruppa med flere som da vil være ansvarlig for det faglige innholdet der. Men det blir som sagt noe vi jobber med parallelt med at vi kjører de her webinarene. Og nå har vi noen som sitter og følger chatten, så nå er vi veldig spent på om det er kommet noen spørsmål i chatten som må tas opp i plenum.
Jeg har ikke fått det på SMS tilsendt fra de som følger chatten foreløpig. Jeg gir dem en liten mulighet for å komme med spørsmål hvis det noen spørsmål. Nei, da ser det ut som alt klinkende klart. Det ikke noe som bedre enn det, men det vil jo også være sånn at jeg så klart kan ta kontakt med oss og stille spørsmål nå i etterkant. Der kom det ingen spørsmål, ja. Nå har jeg fått bekreftet det. Så bra. Men som sagt, det bare å ta kontakt med oss, vi som i arbeidsgruppa, og stille spørsmål, ringe oss eller sende oss mail eller hva dere gjør. Så bare spør hvis det noe dere lurer på senere. Og dere kan nå sende nå i etterkant, dere kan fortsette å skrive i chatten. Og det som jeg skulle si i stad, som jeg glemte da, det for vår interne evaluering til det her arbeidet som vi driver med, så kunne vi tenkt oss å vise hvem som hører på oss i dag. Så hvis det dere sitter flere samlet i et møterom eller på et kontor, så skriv fullt navn i chatten, slik at vi kan følge opp dette her. For vår del da. Ja. Og så det da viktig at dere melder dere på dette opplæringsprogrammet. Da finner dere dette her på statsforvalteren sine nettsider. Det ligger jo også ute på Facebook og så videre, så dere kan klikke dere derifra. Så som sagt, vi oppfordrer dere sterkt til å melde dere på, alle dere som sitter og hører på, og fortsette å delta videre på dette opplæringsprogrammet, og få veldig gjerne med dere flere. Og hvis det noen kommuner som bare en representant eller to, eller noe sånt, så det jo klart at dette her en kjempestor fordel om dere kan jobbe sammen om å få til gode team. Så vi ønsker at flest mulig fra alle kommunene skal delta. Bare å si sånn praktisk at det søkt NSF om å få godkjent denne opplæringen som tellende timer for godkjenningsordningen for klinisk spesialist for dem som da sykepleiere. Og da tror jeg bare vi skal si takk for oss. Nei, vi må si litt mer. Vi må si litt mer. Dette her nå var linken til det her informasjonsmøtet, den lå åpen på hjemmesiden vår. Vi stenger påmeldingen til selve opplæringsprogrammet 10. september. Så de som påmeldt blir en eksklusiv gjeng som kommer til å få tilsendt møtelinker underveis. Det ikke noe som blir liggende ute åpent for å melde seg på etter den 10. september. Så hvis dere i dag har fått gnisten eller synes at dette her høres spennende ut, og dette noe dere vil være med på, så må dere fylle ut og sende inn påmelding til oss. Det tror jeg det viktigste. 10. september så stenger oss den påmeldingen. Ja. Da? Ja, men da tror jeg vi er ferdige, Målfrid. Da sier vi takk for oss. Ja.